dag er vi fryktelig dårlig i angrepsspillet vårt. Det begynner dårlig, og det fortsetter dårlig, og det avsluttes enda dårligere. Vi klarer ikke å etablere noe godt passningsspill bakfra. Og noen ganger i første omgang så vinner vi baller, så vi klarer å ta overgangen og spille inn bak pannspillene. Men etter hvert så mister vi den evnen, og de løpene forsvinner, de gode passningene mangler. Og da blir det bare noen tafatte langpasninger igjen, og det er veldig ulikt oss. Og det er vi kjempeskuffet over. Så vi føler vi surrer vekk en mulighet til å gjøre en god kamp og ta 3 poeng her. Hvordan opplevde målet dere får imot? Nei, det er et resultat av at Brann vinner ballen høyt oppe i banen. Og slår et innlegg der vi står litt med luen i hånden og sover på bakre stolper. Men det kom for mange av de ballene inn i boksen, så til slutt så ville det fått bli sånn som det ble. Ola Dapo mistet markeringen sin på det målet der. Hva synes du om hans prestasjon i dag? Ja, litt på lik linje med laget. Selv om han mistet markering på målet, så gjør han brukbare takter i forsvarsspillet. Og så er vi litt skuffet over det han bidrar med fremover. Er du inne i din tyngste periode som starttrener? Det er alltid kjipt å tape, så godt nå er det tungt. Men når vi møtes igjen i morgen, så har vi 14 dager til neste kamp, ikke det da? Så da skal vi klare å komme oss på tå og glede oss til den kampen i Bodø. Da blir det reprisa forrige kamp mot Bodø-Glimt. Ja, det får vi se på. Det blir aldri noen reprisa noen kamper, men vi skal i hvert fall være veldig godt forberedt og gå opp der og gjøre en god bortekamp nå. Det tror jeg alle gutter er motivert for.